kastade ett bur. Går det bra? Ja, det går veldig bra. Du ser jo frisk og rask ut, og alt er rett, men det er bare ljug, fordi du er egentlig skadet. Fortell Dr. Golden hva som er galt. Jo, det er korsbåndet i knæet mitt som har røkket. Ja. Så da må oppe. Men du går jo ikke helt fint inn her. Ja. Det går greit uten korsbånd. Ja, tydeligvis. Jeg har ikke prøvd det. Jeg har korsbåndene mine. Men hva var det som skjedde? Hvordan var det du skadet kneet ditt? Jeg skulle kjøre noe som heter Roxy Chicken Ram i USA. Ja. Og så første runde i pipen, så landet jeg kjempeflott. Ja. Og da sa det liksom flytt. Hørte du det, eller? Litt. Ja. Og så prøvde jeg å kjøre ned, men da bare datta sammen. Så jeg datt fem ganger på veien ned. Og så reiste du opp igjen, og så datte du, og så reiste du opp igjen. På gang tre, du vurderte ikke å bare bli nede. Du lå jo an til å vinne hele TTR, eller Ticket to Ride-touren. Altså, du skulle bare kruse inn for denne Chicken Jam-greiene. Ja, jeg vet. Det litt irriterende. Ja. Jeg kunne bare ikke kjørt 150%, og så kommet på liksom topp 10. Ja. Og så hadde det vært greit. Ja, men det var ikke snakk om. Nei. Du, det går jo hardt for seg når man driver med den sporten du gjør. Jeg har hørt at du en gang slo av deg albuespissen. Ja. Hvordan i alle dager går det? Nei, det var liksom merkelig. Jeg hoppet alt for langt, og så var det sånn dump i bakken. Og så klarte albuen min å lande utenfor dumpa, og resten av kroppen ned i dumpa. Ja. Så traff jeg liksom der på kant, ja. Og da røy? Datte en bit her. Datte en bit? Ja. Hvor fant du igjen den nå, da? Hva? Den var jo inne i armen. Og den lå inne i, den lå og slintret litt lenger nede her, liksom? Ja, den satt den på plass igjen. Du bare tok den opp og teipet litt rundt, og så... Sånne store stålstenger, men satt i. Så stålet, har du det enda, eller? De tok dem ut, ja. De tok dem? Men den var jo mamma spart på. De har mamma spart på? Ja. Henger de stålstengene på veggen hjemme hos deg? Ja, det ligger i en boks. Du slo alle tennene opp i tannkjøttet en gang også, hørte jeg? Ja, eller de slo dem vel inn eller ut. Ja, det er de der enda. Ja. Da tror jeg det var inn. Ja, de dro dem tilbake igjen. De fant de oppi der. Den gikk sånn inn. Ja, de gikk den veien. Ja. Er det noe på deg som ikke er dratt tilbake i... Nei, altså, det er galt. Jeg har ikke sagt så mye illeska. Det er bare sånn rare. Ja. Sånn som ingen andre har. Ja, miste albu og den av deg vei og... Du, det var en slags biografi på Snowboardforbundets sider. Han skal oppgis opp personlig motto og sånn, og det har du gjort der. Og der står det «Never give your phone number to a monkey». Hvordan kom denne erfaringen opp? Og... Nei, jeg bare... Skal man gjøre det igjen, i hvert fall? Nei. Fortell, hva... Nei, du må prøve. Ja, finne ut selv. Og gi det til en ape eller en mann? Altså, ga det til Julius, rett og slett, eller var det... Nei, det er jo... Jeg tror ikke vi skal gå med vinn på deg. Ja! Men vi gjør det hvis vi lar deg. Ja, ja. Er det norsk? Er det farlig for at han ser på programmet? Nei. Svarte. Nei, ja. Nei, ja, det er jo ikke noe farlig. Du, jeg har også fortalt at du var på New Zealand i høst, så følte du deg litt rotten og sliten, så du dro av gårde og tok en tarmskylling. Ja, og det var i Trondheim. Var det i Trondheim? Ja. Hvorfor fikk jeg at det var i New Zealand, da? Det er jo... Det var usikre kilder. Jeg er usikre kilder. Og det er 30 grader til? Ja, det gjorde jeg. Jeg gjorde det to ganger til og med. Må du prøve? Må jeg prøve det? Ja, men ja, må jeg det? Du burde. Får man ikke en hageslange opp bak? Ja da, og så blir det satt på noe vann, eller? Ja. Ja, det var en vanlig, sånn... Ja, jeg begynner å skjønne prinsippet her, men hva, og det blikk, er ikke det rart? Jo, men det føler jeg ganske bra etterpå. Det er mulig. Men er det fordi det er så frisende folk? Men det er da, det er en eller annen person som er å sette på plass den slagen, eller du må gjøre det selv? Nei, det er mer sånn å gjøre det. Jeg trodde det skulle være rart det også, men det var helt naturlig. Det var plutselig helt naturlig. Hvordan er det litt? Det er hageslaget jeg har til fremme for. Riktig. Du, jeg vil takke deg så veldig mye for at du kom, og ønsker deg lykke til med skaden og alt. Og så må du bare si å vinne OL. Ja.
Det er når den tid kommer. Ja. Det er fint at du sier det sånn, for da regner jeg med at du gjør det. Skal du få en t-skjorte, som takk for at du har vært her, med bildet av deg og med påskriften Never give your phone number to a monkey.